norskutviklet boksershortsen lover at den holder utstyret bedre på plass, samtidig som du får kaldere baller. Ifølge reklamen skal det også føre til at du får smartere barn. Marit Bjørgen raser mot dopingpåstandene. Programlederne Daniel, Reidar og Mikael snakker til flere hundre tusen mennesker hver dag. Men neppe om dette. Det må ligge rett opp. Det må ligge fra sør til nord. Og hvis den da faller litt ned på siden og toucher innom låret, så er det litt sånn, jeg er litt irritert. Altså noen boksere er sånn, de blir fort slappe. Altså, de sitter ikke godt på kroppen. Hvis jeg kjenner at det ligger litt skjevt, så ser jeg meg om, og så blir det litt sånn, da. Velkjente problemstillinger for de fleste menn. Men en bokser lover deg en vei ut av uføret. Det norske merket Comfyballs skryter av en helt egen teknologi som holder de edlere delene skikkelig på plass. Vår nyutviklede og unike package. Det er rom til å henge i. Og du slipper å rette på utstyret i tide og uttide. Ja. Hvilket er en god ting. Ja, men er det et problem? Skal jeg være helt ærlig? Nå kunne jeg rettet på det. Ja. Nå snakker vi om det. Nei, men altså, nå føler jeg at jeg burde ha rettet på det. Nå ligger det ikke helt greit. Hvorfor gjør du ikke det da? Fordi nå er det jo... Du skjønner fordi, det at jeg kan ikke... Men hadde det bare vært oss tre, så hadde du rettet på det. Ja, det hadde jeg. Men det beste er at de hevder at de tar brukeropplevelsen til et nytt nivå. Altså, hvis du tror at du har følt hvordan en bokser er, så har du aldri følt Comfyballs. Altså, dette er noe nytt, da. Det høres helt utrolig ut. Våre tre programledere skal teste om Comfyballs-bokseren holder alt den lover. Som referanse skal gutta også prøve en helt vanlig bokser fra Pierre Robert. Den selges i matbutikken til under halve prisen. Rett ved siden av nudlene på Rema 1000. Og skal vi tro hjemmesiden til Comfyballs, får Pierre Robert svært tøff konkurranse. For Comfyballs skal også forhindre overføring av varme fra lårene til ballene, og kunne gi deg smartere barn. Kaldere baller kan gi bedre selvkvalitet, ja, og noe som kan føre til at dine avkom blir smartere enn de ellers ville ha blitt. Hvis den får til det, og man skal teste den, så blir jeg imponert. Mens gutta går i gang med testingen, jeg er veldig spent, faktisk. Sjekker vi Comfyballs påstander med en som kan mye om sædceller. Mette Haugstensen ved Fertilitetssenteret. Det er ikke noe som skulle tilsi at, at disse trusene skal gjøre at barna dine blir smartere. Den slutningen den er vel egentlig mer morsom, men den er vitenskapelig. Mette synes også at det mangler dokumentasjon på at denne bokseren gir deg kaldere testikler. Ja, jeg sender en sammenligning da, med sammenligning av temperaturen mellom denne boksershortsen her og eventuelt andre boksershortser, eventuelt andre løsere boksershortser. Comfyballs får altså stryk på det vitenskapelige, men hvordan er komforten? Daniel, Reidar og Mikael er tilbake på jobb etter å ha gått med hver bokser i ett døgn. Bygger du på, eller er du faktisk så stor? Jeg var dødsskeptisk. De lover så mye, og så tok jeg den på meg, og så, ja. Det var dødsdigg, faktisk. Så jeg tror kanskje det er en av de beste trusene jeg har hatt på meg. Den har på en måte fått en egen hybel, som er veldig ordentlig. Man trives godt i det. Det første jeg tenkte var, oi, dette holder faktisk ting bedre på plass. Og det er fordi det er en sånn... Det er en veldig kraftig strikk som legger seg på begge siden av utstyret, som gjør at det faktisk er bedre, det er bedre hold, altså. Pierre Robert, den var litt løsere. Der falt ting litt alle kanter, og der lå ballene, hvis det er lov å si det, og hvilte litt inntil låret, følte jeg. Hei! Halla! Der sitter du bukseløst. Hvordan er det? Har du på deg Comfyballsen, eller? Det er, jeg synes det føles egentlig ganske bra. Gjør du det? Ja. Jeg synes den er litt plagsom når jeg sitter. Fordi den sklir opp. Ja, vet du, det har jeg oppdaget også. Har du også oppdaget at den sklir litt opp i... Rumpa, ja. Rumpa? Så jeg føler at jeg er redd for at jeg må gå og ta meg liksom selv bak rumpa hele tiden. Og det er ikke helt bra. Det er ikke bra at du går og sånn. Så da kan du spørre deg, vil du egentlig ta deg ned i buksa for å rette på den? Eller vil du ta deg bak i rumpa for å ta den ut? Så gutta mener altså at bokseren innfrir komfortløftene foran, men at den er litt nysgjerrig bak. Vi tar med funnene våre til Comfyballs-gründer Anders Selvig. Hei. Anders mener årsaken til problemet kan være at panelet har fått for liten størrelse i denne typen bokser. Det er nok sånn at de som bruker den som heter regular, som er den dere vel har prøvd,
så er det nok noen som føler at den kryper opp bak, fordi det er en kort bukser. Det er en trunk. Det står på hjemmesiden at kaldere baller kan gi bedre sædkvalitet, noe som kan føre til at dine avkom blir smartere enn de ellers ville ha blitt. Mm. Har du noe belegg for å skrive det? Ja, delvis har vi kanskje det, men det har vi vektlegger ikke det voldsomt, og det er vel mer sagt med et glimt i øyet enn noe annet. Men du skriver jo at det kan skje, da. Ja, og det kan det jo definitivt, men vi... Ja, hva skal jeg svare på det? Det kan skje... Vi skriver på nettsiden vår, så skriver vi at det kan skje, og så viser vi til en forskningsrapport som konkluderer med at det er en sammenheng mellom IQ og sædkvalitet. Det står også på nettsiden at denne bokseren gir kaldere baller fordi det er mindre varmeoverføring fra lårene til testiklene. Har du noen dokumentasjon på det? Det er enkelt å forklare for en som kan termodynamikk. Det er jo sånn at så lenge du separerer ballene fra innsiden av lårene, og innsiden av lårene avgir varme, så slipper du da å få overta noe av den varmen. Så det er på en måte fysikk, men vi har ikke noe, vi er ikke fysikere. Egentlig så trodde jeg jo ikke at et liv med comfyballs ville gi meg veldig, veldig, veldig smarte barn. Men jeg kjenner det. Ring inn til gudstjenesten på søndag.